Hei alle sammen, og hjertelig velkommen også denne dagen til å følge meg i serien 366 dager om Jesus i Gamle Testamentet. Vi er kommet til dag 329 og leser andagsordet fra Nahum, kapittel 1, vers 2. Herren er en nidkjær Gud som tar hevn. Herren tar hevn og er full av harme. Herren tar hevn over motstanderne. Han holder fast på vreden mot fiendene. Ninive var hovedstad i Assyrerriket og var en av verdens første storbyer. Assyrerriket, det var et dominerende verdensrike i lang tid, helt fra begynnelsen av 800-tallet og fram til Ninives fall i år 612 før Kristus. Assyrerne var kjent for sin brutalitet og råskap. De skydde ingen midler når det gjaldt behandlingen av mennesker. Folk ble drept i hopetall på de mest bestialske måter. Gamle historiske dokumenter viser hvordan assyriske konger til og med skryter av sin ondskap, og hvordan de hyller mishandlingen av beseirede folk. Men dette gikk ikke upåakta hen hos vår himmelske far. Nesten 150 år før Nahum mottok sin profeti, så hadde Herren sendt profeten Jonah for å advare befolkningen i Ninive om konsekvensene av deres synd. Men da Jonah ropte ut ordene han hadde mottatt fra Herren om at byen skulle ødelegges om 40 dager, så skjedde det noe med kongen og innbyggerne. De trodde på Guds ord, og kongen og folk i Ninive, de kledde seg i sekkestri og aske og gikk inn i en lang faste. Både mennesker og dyr fikk forbud mot å smake både mat og drikke. Samtidig så vendte de om fra sin onde vei og fra overgrepene de sto for. Da Gud så hva de gjorde, så angret han på det onde han hadde sagt han ville gjøre mot dem, og han gjorde det ikke allikevel. Dette kan vi lese om i profeten Jonas' bok. Men hva gikk egentlig galt med Ninive? For byen som var blitt berget fordi folket vendte om fra sin synd, ble likevel ødelagt. I stedet for å frykte Gud og lytte til advarslene fra forfedrene, så vendte folket tilbake til de gamle syndene. Da profeten Nahum sto fram med domsbudskapet fra Gud på slutten av 600-tallet før Kristus, så var det for sent. Nå var det ikke lenger et budskap som inneholdt en mulighet til omvendelse. Profetien Nahum hadde fått var en proklamasjon av Guds endelige dom over byen. Ondskapen hadde nådd et mål som var så stort at det ikke lenger fantes noen mulighet for at byen kunne bli spart. Ved første øyekast så kan et sånt ord som profeten Nahum fikk virke hardt og brutalt. Men Guds dom er alltid rettferdig. Ninive beskrives som den blodige byen som var full av svik og plyndring. Den manglet aldri noe bytte. Ryttere med blinkende sverd og lynende spyd angrep konstant. Og det var så store mengder av drepte at det ble dannet likhauger inne i byen. Og det var ingen ende på døde kropper. Folk snublet i døde. Sånn står det beskrevet i Nahum kapittel 3. Ingen rettferdig Gud kan la noe sånt passere uten å gripe inn. Han er nådig og barmhjertig og sent til vrede, men det finnes en grense for hvor mye han tåler før han setter sluttstrek for ondskapen. Heldigvis har vi en Gud som ikke har overlatt denne verden til djevelen og hans onde gjerninger for alltid. Han som kom for å gjøre ende på djevelens gjerninger er allerede blitt åpenbart. Korset som ble reist og gjerningen Jesus gjorde er både gode og dårlige nyheter for menneskene i verden. For alle som tror på Jesus er ord om korset gode nyheter og Guds kraft til frelse. For de som ikke vil ta imot Jesus, så er ord om korset dårlige nyheter og en dårskap som lærer dem i fortapelsen. Ut fra korset så går det nemlig både dom og frelse. Guds vilje er at alle skal bli frelst, men konsekvensene av en vedvarende fornektelse av Jesus
det er dom. Dette gjorde Jesus svært trist og opprørt, og etter å ha sett hvordan mange hadde, hvordan mange avviste ham, til tross for at de hadde sett tegnene og underne han gjorde, så sa han i Matteus 11, «Ved deg, Korasin, ved deg, Betsaida, dersom de mektige gjerningene som er gjort hos dere hadde skjedd i Tyros og Sidon, ville de for lenge siden ha kledd seg om i sekk og aske. Men det sier jeg dere, Tyros og Sidon skal slippe lettere på dommens dag enn dere. Og du, Kapernaum, skal du bli opphøyd til himmelen? Nei, til dødsriket skal du støtes ned. Dersom de mektige gjerningene som er gjort hos deg hadde skjedd i Sodoma, ville byen ha stått en dag i dag. Men jeg sier dere, på dommens dag skal Sodomalandet slippe lettere enn du. Tenk at Jesus sa det om den byen han bodde i, for de tok ikke imot ham. Derfor sier jeg, ta godt vare på frelsen som er gitt deg, sånn at ikke du skal vende tilbake til gamle synder og komme under Guds endelige dom. Ja, Jesus, vi må rett og slett be deg om styrke og kraft denne dagen til å holde fast ved den frelsen som du har gitt oss. Herre, hjelp oss til å bli stående fast i det som du har overøst av godhet og tilgivelse i våre liv, så ikke vi skal komme under den dommen som du har tillyst for dem som ikke tar imot deg. Herre, vi må forkynne disse tingene, vi må tro på disse tingene, fordi du taler så tydelig om det. Så taler vi også tydelig om her om din miskunnhet og din nåde, for du vil gjerne vise godhet, du vil gjerne tilgi. Og jeg ber, Herre, åpne øynene på menneskene i denne verden, så de ser den muligheten for å motta tilgivelse som er i deg, så de skal bli fridd ut fra den dommen som kommer. I Jesu navn. Amen.